Så dette her har du virkelig bare stått frem med sånn i full offentlighet, at det du er sånn transe? Ja, det kan ja, du det si. Det er ikke bare bare, det er modig gjort. Det, ja, det er noen som sier det, det er verre å la det være. Det krever at man har baller. Da trenger alle de ballene jeg kan få tak i, du, det skal jeg si det. Ja, du trenger ikke å fortelle om dem. Nei. Men du har jo vært ute og seilt masse. Har du vært ute i skikkelig ruskvær noen gang? Hva, hvordan er det? Nei, det er vått. Du er kald og våt hele tiden, og så er du på flukt fra bølgene. Ja, fy faen, jeg kjenner følelsen. Jeg har også krysset et hav. Ja. Ja, jeg har krysset Skagerrak med danskebåten. Det var ikke, den er jo kjempestor. Ja, de ruller mye, de der svære båtene, så det er ikke det var, så behagelig heller. Det var ikke bare bare, altså da blåste det gitt. Du måtte greie deg på håret bare du hadde vært ute på dekk. Det var såpass, ja. Og det, utover natta så ble det jo kuling. Ja. Kuling inndørs. Inndørs, ja. Du, du var i barn og dratt i rom og sånn, eller var det? Nei, det ble kuling. Kuling inndørs. Ja, altså det var en guttegjeng som snakket om at de burde hatt et regnfrakk, for det hadde vært så innmari mye kuling på rugaren hele natta. Altså, du er seksolog. Ja. Og en seksolog, det er, det har jeg skjønt, det er en som blant annet hjelper folk som har problemer på soverommet. Er det, stemmer det? Det stemmer, og da er det ikke akkurat med å re opp. Det med, nei, det, det skjønner jeg. Men vi kan gjerne snakke litt grann om det, fordi ja, det trenger jo ikke være noen hemmelighet at jeg har hatt litt grann problemer på det, det området. Ser du det? Men jeg har utviklet en sånn fantasi. Ja. Så gøy det. Jeg lurer på om du kunne si noe om det. Skal du snakke om? Ja. Er det normalt? For det er sånn at når jeg opplever problemer i senga, så begynner jeg ofte bare å tenke på masse sauer som hopper over et gjerde. Og så ligger jeg og teller dem, og da går det for meg på et par minutter. Da sovner jeg som en stein. Ja.